Holy macaroni, og velkommen tilbake til episode nummer 30 av Fra Nowhere to Somewhere. Og sist vi møttes så var vi i kamp mot Portuguesa, hvor vi vant 2-0. Følte da opp med å spare en del spillere, fordi jeg skulle jo ut mot Palermos, som er et litt bedre lag. Guarani er i distriktsmesterskapet, serie B, så er sånn halvgodt lag. Mens Palmeiras er jo et serie A-lag. Så jeg sparte meg til fant. Skåret med en gang, men de kom tilbake og sørget for seier. Og jeg greide aldri å svare i andre omgang. Hadde kampen egentlig, men sliter litt med nettsuset. Det hadde faktisk en Ancelotti her, Rodrigo Ancelotti fra ungdomsdalen, som påstår at han bør spille. Han har ikke overbevist. Så spilte jeg mot Palmeiras, fullt lag, slo de 2-1. Deilig å se både Wilker og Udja sette det. Her var det en veldig mye mer jevn kamp, men vi vant fortjent. Så var det mot Corinthians i Sudamerica-finalen. Greide vi å tape 2-1. Vi kjørte da helt topp av lag her også. Da fikk vi jo inn både Gustavo også, Hernani som jeg hentet, Emerson på høyrebekk. Men problemet er jo at de har jo ikke fått spilt noe ellers, så de har jo veldig lav erfaring. Så da kom vi mot Salgueira i første runde i cupen, og da kunne jeg egentlig ha brukt dem, og det gjorde jeg også. Så da fikk de litt ekstra trening. Og da ble det en ganske grei 3-0-seier. Fikk slengt inn på. Vi har jo Klebino på høyrebekken som jeg hentet inn. Så har vi jo han gode fra før. Og så hentet vi jo Emerson her sånn. Fra Barcelona. Han er helt sikker fordi han kommer fra Barcelona at jeg føler at han er noe ekstraordinært. Så sparte jeg spillere, bytte ikke engang, bare spilte med spillere som ikke får spille i Corinthians Sør-Amerika-finalen. Men allikevel 8-1, Jonny med hat-trick, Nicao på siden, til og med han spilte bra, Robinho som spiss og ikke venstre ving. Auremir er jo han gode høyrebekk som vi prater om, som drar på alderen, 30 år. Altså er han erfaren midtbanespiller, så kan jeg dra han inn på midtbanen da. Defensiv midt sikkert. Matos og Patrick fikk litt spilletid. Det er han unge vi kjøpte inn, som har egentlig litt sånn Keating-mentaliteten, sliter han litt med. Bra posisjonering da. Og da er det andre runde. Vi har bortebane, og vi ligger under 2-1. Kun spillere som er påmeldt kan spille. Hvis det fremdeles er uavgjort, avgjøres kampen på straffer, så det er ikke noe bortemål i det hele tatt her, ser det ut som. 12 på benken, maks kan 3 kan vinnes, og Corinthians er små favoritter. Så da er det vel bare å få det her sånn unnagjort. Og da har vel jeg lagt opp en liten sånn A for A-lag. Og da begynner jo Gustavo, Hernani og Emerson å få litt kamperfaring her. Intensiv her på Gustavo. Men det, vi må bare la han få kjøre. Fjerne alle disse som er
innom klubben. Klebino, vi kan bli da med Auremyr inn. Claudino. Er han helt ut? Da, Mo Besic bak der. Correira. Han kan spille fortsatt. Se, Roberto er vel en bedre spiss enn for eksempel Jonny. Klebino lar vi være. Yes! Da er det bare å håpe og be til høyere makter. Vi kan egentlig sjekke dødballtakerne våre, for det er vel ikke veldig satt opp her. Så vi tar ja, corner er det ikke så interessant. Cornerne skal vi vel helst ha Viker og Alano. Direkte frispark. Her må vi ha fått noen bedre vel. Nei, Kursia og så Nikao. Ingen av dem er jo på. Så da tror jeg vi bare lar Ortiz få lov til å ta videre der. Ortiz der. Gustavo. Sånn. Sånn. Innkast, det er jo Emerson på høyre siden. Han kaster jo langt også, ser vi. Klebino er jo ikke med der. Venstre vei. Borgesson. Og så har vi straffeskytterne. Har vi... Er virkelig Jonny den beste straffeskytteren vår? Og så Ortiz. Gustavo har jo 14 i ro og 14 i avslutninger, så kanskje vi drar han opp der. Ortiz, ja, og Serover. Ja, det er flott. Var ikke så ille allikevel da. Hernani. Men der kan vi dytte inn på både... Vi kan dytte inn Mo Besic, for eksempel. Så han blir sliten. Borges. Var det den der betydde hen? Ja, den er toppskoreren vår, eller? Nei, det pleier å være en vanlig fotball. Det er vel assist. Jeg har hatt en prat med laget, jeg har sagt at de skal behandle dette som en vanlig kamp. Uja, Borges nå, får ikke rett i Les Santos. De har jo han der spissen sin, Varanda, som jeg synes er god, eller han har laget mye problem for oss. Så har de ikke det gode gamle Tyson. 34 år. Alano skyter rett i. Vi burde få inn en venstre ving. Gikk på en liten smell her, en regnefeil. Vi skulle egentlig hatt inn en midtstopper, men på grunn av sånne engangsovergangssummer i kontraktene på spilleren, så fikk jeg ikke råd til den midtstopperen. Så jeg må prøve å få solgt noe, eller finne noe billigere noe. Og dette her prater vi om, jeg har en 12 millioner eller sånt, og han koster 30, tror jeg. Ortiz henter hjemme, banker han oppover, viker Hernande ut på, Emerson kommer inn, og der er Gustavo rett på Casio. Ah.
Borges, Langkvall, Tyson Forner ut, Oya, og han går hele veien. Og nydelig av Richard, og to ganger på... Er det mulig? Der har vi Oya, Richard, nydelig der. Pedrino, Richard igjen. Oya får lagt ut til Fernandes, som bare banker den i mål. Hernani kommer ikke oppi. Jeg får kreve litt mer, jeg sa. Kan at jeg bare må skifte, prøve å skifte taktikk til 4-4-2 standard etterpå. Gustavo, og han snur rundt. Spill den inn, ja det gjør han. Og der er Oya. Oya er rask. Oya. Nydelig. Vi hørte bytte taktikk, bare nei faen, hun løper opp og skårer. Kom igjen. Altså, han er 34 år. Og Emerson greide å ta han innenfor. Nei, det går fort fra himmel til helvete her, altså. Oh my god. Det som er fare da, det er at vi står veldig høyt på den 4-4-2-taktikken, og han varanda der. Han er ganske rask, og det var vel han 17 og 16, dribling 17, heading i 16, fy faen. Og så er han bare 1,70 høy. Vilker inn, og Oya høyt over. Så tenker jeg på han er Oya. 13-12, han var ikke så ille. 82 mil, bare 22 år. Ortiz inn. Oya plukker. Legger han på bakre, nei. Oya igjen. Ut til Alano. Vi har de fleste skudda. Det er det eneste jeg kan si om det der. Hevn. Come on, give it to them. La oss få en titel her, da. Ikke gi den bort. På straffer. Hernani, banker den igjennom. Gustav er igjennom. Åh, rett på keeper. Vanda, ja. Der. Hva er det han driver med? Idiot. Det blir Gustavo ut da. Oya. Gustavo da, må ta han ut. Richard som skulle være konge på midtbanen min. Jeg er 27 år, han begynner å nærme seg over middagsøyden, men han er en stor kar. Som håpet han kunne ta for seg litt. Nei, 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 nei. Pedrino. Nei. Ha kanskje litt for dårlig midtstopper, ass. Alano skada. Mm.
Ok, men bare, må jeg bare gå for det. Og Besic bare legger bak der. Sånn, og så spiss. Det er Seroberto. Da er han fremskutt spissangrep, og han pressende spissangrep. Kan det hende at vi blir overkjørt på midtbanen her, altså. Og så tenker jeg med ball. Utfordrer ofte bredt. Ja. Sånn. Står litt langt tilbake her, ser ut som jeg. Ah, Pedrino går gjennom hele. Emerson bare banker den opp. Lang kast inn, ser Roberto mister den. Ortiz, Emerson igjennom i bakrommet. Og der er ser Roberto Urja. Faen. Pedrino helger med oss her. 16-15 har vært 192 mil, ja. Ser vi statsa. Urja igjennom, setter den. To mål til. Nicao stjæler ballen. Og mister den. Når vi presser, står høyt. Tyson kommer i bakrom der. Emerson, nydelig. Lang ball opp til å se Roberto Urja igjennom. Og blir presset utover, får lagt inn, og den ikke har også. Og keeper redder. Fanken ble nesten litt spennende her. Hadde du skårt der, så hadde dere... Den starter bakfra her. Det... Oi, spiller Pedrino gjennom. Herrin. Fem ekstra minutter. De er over snart. Lang ball opp. Nicao. Spill inn i midten da. Spill inn i midten. Spill inn i... Åh, ser du bare to. Kom igjen da. Åh, greier den ikke. Urja henter den. Åh, fanken altså. De starter bak der. De spiller seg gjennom. Vi skulle hatt en til på midten der, ja. Lang ball opp. Ser Roberto. Offside. Ah! Jeg synes det var litt gøy. Vi fikk det et ordentlig press her. Etter at vi gjorde om. Men dessverre. Flest skudd. Minst faller foran mål, og minst ballbesittelse. That was a downer. Men da er det jo ikke lenge til vi skal møte Santos.
Vi fikk 3, fikk bare 3,2 millioner. Det er alle søramerikanske klubbturneringer. Yes, kalenderen tilsier da Sao Paulo i Sao Paulo-mesterskapet. De ligger på førsteplass. Sao Paulo har ett tap. Det har vi også. Jeg har muligheten til å komme av poeng med dem med en kamp mindre spilt. La oss se hvordan det går. Som dere kanskje har fått med dere, så har det vært litt sånn, hva skal jeg si, Twitch tickers på opptaket. Det var ikke meningen. Vi streamer jo også litt på Twitch, på Tøndejumpa, så derfor så var de på med det. Tror jeg har fått av det meste. Jeg kan ikke se noe nå i hvert fall. Da er det Sao Paulo-kampen. Vi er ikke favoritter i det hele tatt. Sao Paulo har vel også solgt Pato. Vi har mange som ikke er klare for spill her. De er jo ikke registrert, dessverre. Og Johnny har bedt om å få dra på lån, siden han ikke får nok spilletid, mener han. Jeg synes han har spilt veldig mye da, men hvilken reserve? Han, Joelsson. Det er en ung gutt som kommer opp, som skulle ha stort potensiale, og er en av de bedre gjennom akademiet. Ja. Han er ikke helt der enda. Bare være med. Bli kjent med gutta, boys. Alle er klare til kamp. Ikke noe mer snikksnakk om det. Åssen B. Passninger i rom, spill ut av forsvar, lave innlegg, utfordre oftere, jobb ballen inn i boks, overlapp på venstre og høyre. Så da skal Euromir og Budgets få litt å løpe på. Joelsen, nummer 35. Oi, oi, oi. Sao Paulo på hjemmebanen til Sao Paulo i Sao Paulo-mesterskapet. Det begynner å bli mye Sao Paulo. Det er på tide at Bragantino kan ta hjem seieren. Volpi. Er det en... Han har ikke hatt noen landslagskamper. 100 millioner per keeper på 30 år. Helino drar opp på siden. Sakai, han, Sakai, har ikke vi vært borti han før? Mener vi har vært borti han på, bare sorry, når vi spilte, har vi vært innom Hannover, når vi spilte i Tyskland med Milic og sånn. Da var jo ikke vi, vi var vel, vi var et annet Tyskland, tysk lag den gangen. Kan ikke se. Vi var Augsburg.
Vi var ikke innom Hannover først. Ja, nå husker jeg ikke helt, men Sakai er i hvert fall en spiller som jeg husker. Bekken vår. Alex Teixeira, 32 år blitt. Wilker ut på høyre, Auremir, gult kort for Serabaleto, jobber, den var nære. Jobba nesten inn der, Serabaleto, prøv å gå forbi, inn til Richard, ned til Oja, han skyter utenfor. Auremir, Wilker, BC slår i bakgrunnen, der er Oja rett på keeper igjen. Synes Oja har jo virkelig vært en knallsignering for oss, altså. Nå fikk vi for 5 mil. Hvor mye var den verdt nå? 45. Det er signering det. Teixeira tar corneren. Oja bare kalker den bort. Bare få det unna. 12 minutter spilt bare. Jeg synes det har gått ganske lang tid. Auremir. Pass på at ikke Auremir drar på seg noe kort, altså, for at han er den eneste høyrebekken som er registrert i dette mesterskapet her. Begge bekka. Gult kort. Ortiz ut av Auremir. Wilker, får du lagt inn da? Nei da. Men det er likevel corner til oss. Nicao inn. Besic. Fanken altså. Det blir så mye straffe mot oss. Nydelig, nydelig. Keeperen redder oss. Auremir plukker. Herren ut, Nicao gjennom til Oja. Oja er gjennom, setter han rett på Volpi. Oja må skyte ofte med venstrebeinet. Han har høyre som foretrukket. Ser Roberto! Tenkte jeg akkurat jeg skulle bytte de to, men jeg tror jeg skal bytte dem uansett. Teixeira, Leo der, skyter tilbake, og ser Roberto snapper den. Ja, de er litt forskjellige sånne... Han er pressens blir støtte. Vi kjører han også på angrepet. Borges ut. Storm. Og Sakai. Mener han var veldig god, altså. Meter, ja. Trodde det var straff her. Ser Roberto. Snapper han. Rett på Volpi. Wilker. Borges. Det var dette et bytte jeg hadde tenkt dere, da. Fremskuddspiss, angrep, og du skal være pressnespiss, angrep, sånn. Borges slår gjennom Serroberto. Arboleda. Chancellor, Richard, Nicao, Borges der. Richard slår igjennom, ser Roberto. Og får på Georgia. Nei!
trodde bare skulle plassere den i mål, jeg gjorde det. Borges tar ned. Tar med seg Besic. Orte snurrer rundt og legger den på bakgrunnen i Kao. Nikker utenfor. Jeg synes nå synes jeg vil herje med dem, altså. Og så er Roberto Setteren, der er Ros. Går fra kreativt spill til Ros på 2-0 der. Ser Roberto, våkna jo skikkelig nå, jo. Assist er Oja, han nikker bare videre. Åh, nydelig takling der, sånn. Teixeira, tar corneren. Får den ut. Keeper. Ikke noe å stresse med. Chancellor. Roberto snurrer rundt, går rett på mål. Dæven. Dæven døtte meg langt opp i tusselassen. Det her... Vi kommer jo til avslutninger. Admas. Besic, tar med seg Wilker. Hvis ikke Oja setter en, så kommer jeg til å gå ned på shield wall etter hvert, tror jeg. Sånn rundt 70 kanskje. Leo Ortiz får lagt inn. Oja er der, men mister den. Nikao slår en kort inn. Det må jo være offside. Spiller bra nå, gutta her. De, Sao Paulo er jo kjempefrustrert. Nikao! Åh, Ortiz rett på Volupi. Slår inn, og Volupi er ute og henter. Spillerne mine er veldig rolig av seg. Ikke så sliten heller. Kast, Auremyr, langt inn. Oja, Klabobab. Richard bryter, spiller til Oja. Åh, han er ikke rask nok, altså. Nei, men det blir jo offside, de spiller sånne korte. Sheplev. Står jeg klar til å skifte taktikk her. Nikao har jo spilt ganske bra. Går ned sånn. Oja har ikke spilt helt topp. Der får vi inn Correira. Hvordan har han Wilker har spilt? 6-80. Jeg har lyst til å slenge inn på Claudinho og han venstre kant. Det er en venstre kant. Det må nesten bli Robinho. Sånn. Minutter igjen. Og vi går mye mer defensivt på bortebane. Det er farlig. 5 minutter igjen. Redda den. Får en til mot med en gang. Bare 4 minutter igjen. Ser Roberto. Åh, han går forbi alle. Fanken, hva skjer med Ser Roberto? Må stå imot, herren. Da skal du bare blåse av, eller dommer.
2-0 borte mot Sao Paulo. In your face. Kanonbra. 26 skudd, så jeg. Skudd. 14 på mål. Så vi herjer jo dem. Hvis jeg skudd. Vi må se på Oja. Han traff jo nesten alle skuddene sine. Et ute på hjørnet der. Se Roberto. Traff også, bra. Nikao. 50% ute. Richard et langt over. Hvilke traff vi får sett? Borges. Chancellor. Ortiz. Hvem er det som har skytet så innmari mye da? Det ble kanskje 24 skudd. Det var ikke så mange bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det sto på en av 9 utenfor målet. Når vi ser det sånn 14, at det bare 14 traff på mål av 26, så føler jeg at det er veldig stort. Men hvor ble det da? 14 og 9. Nå må det være noen redninger også da, kanskje. Yes. Fikk liksom ikke til å gå opp. Men tusen takk for en super seier. Da skal vel vi rykke litt oppover den stigen der. Corinthians. De har ikke tapt enda. Det var de som slo oss ut av cupen. De vant jo de to kampene der over oss. Vi har ikke møtt dem i mesterskapet, og har vi ikke møtt dem i... Når er det vi skal møte dem? Skal vi ikke møte dem i Sao Paulo-mesterskapet? Så dette funker egentlig. Er det bare jeg som er helt utenfor? Jeg har lagt opp til 15 kamper som møter alle en gang hver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det er bare 12 kamper. 13, 14, 15. Det er 3 kamper jeg ikke behøver å spille. Noen som skjønner dette. Tre poeng for seier. 16 lag. 18 kamper. Og vi spiller bare 15. Så det er et slags gruppespill det da. Gruppespill. Ok, så dette mesterskapet her starter med et gruppespill. Som vil si at det første og andre er plassen. Det går jo ikke opp i opp det her heller. Hvem er med liksom? Hvis noen kan dette brasilianske systemet, så skriv det gjerne i kommentarfeltet, så at jeg kan forstå hva jeg ikke ser, eller hva jeg misforstår, eller... Ja. Dere forskjønner. Jeg skjønner ingenting, så da skjønner dere at dere må fortelle meg hvordan det er. Men da skal jeg spille litt fotballkamper igjen. Skal vi se om det er noe
vi må se på veldig snart. Kalendermessig. Regner med at vi tar Mineiro. Nei, det kan nok hende at det blir litt verre. Det er et serie A-lag. Men vi kjører ikke på den nå, uansett. Tror vi bare kommer tilbake etter hvert. Copa Libradores kom en fin gruppe også. Der er Corinthians. Skal? Nei, det var Serie A. Da har Serie A startet. Ja, vi ser hvor langt det kommer. Tusen takk for at dere følger med. Vi snakkes. Ha det godt, og husk å abonner på kanalen.